Dette har du aldri sett før. En båtparade I regnbuens farger utenfor Bergen. Hvor Sjøforsvaret I dag stilte med 7 fartøy med Pride-flagget til topps. For det første så Sjøforsvaret vant til å kommunisere gjennom flagg, gjennom signalflagg. Det har vi gjort I alle år, og I dag så kommuniserer vi at vi stiller oss bak denne kampen for mangfold. Jeg tror det har enorm betydning for rett og slett at vi nå aksepterer at alle har like rettigheter I samfunnet vårt. Så det et veldig viktig signal at Sjøforsvaret her, og jeg kjente jeg ble rent rørt når jeg så hvor mange båter de stiller med I dag. Pride både protest og fest. Men I fjor foregikk det meste digitalt. Og derfor var nok dagens båtparade ekstra etterlengtet. Tenk at vi her nå, det så fantastisk!